Ja, da vi da på åpne havet her, og der borte ser dere H-dyret. Vi sitter nå filmer mot H-dyret. Det berømte seilingsmerket, som til og med nevnt i Snorre. Og hvis vi nå kikker andre veien, så ser vi da Sukkendal. Oi, sant? Da kommer det å skje Sukkendal så åpenbart. Ikke glem redningsvesten. Kutt.